Ja, han er jo god til å skyte, ser man. Han har de snurrigste skudd. Nå får vi se det. Oi, det gikk en! Nei, og nei, og nei! Nei, og nei, og nei! Det var fantastisk! At det skulle man vel ikke trodd! Så tar han corneren med venstre beinet. Han skrur den igjen, tenker jeg. Sikter han på skallen til Sjøberg. Ola Nilsen, der er det! Den går inn! Ja, det står jeg! Nydelig! Bravo! For en scoring! Det er halvt nærmere. Ja, ja! Harald Berg! Og der! 3-0!